Ja, statsminister, jeg vet ikke om du først kunne si noen få ord om Arbeiderpartiets prinsipielle syn på dette med folkeavstemning. Ja, Arbeiderpartiet har jo sett slik på det at det ikke er noen grunn til å få innført noen bestemt lovbestemmelse om det. Vi har jo adgang til det nå i situasjoner da et flertall i Stortinget ønsker å høre folkets mening gjennom en slik rådgivende folkeavstemning, så kan de gjøre det. Men i et demokratisk samfunn så er vel det naturlige at viktige saker blir avgjort i forbindelse med valgene. De uttalte for en tid tilbake igjen at akkurat dette med fellesmarknadsspørsmålet var lite egnet til å ta opp i folkeavrøsning. Har de skift standpunkt? Nei, for så vidt har jeg ikke det. Jeg mener fremdeles, hva jeg vil tro temmelig mange velgere i Norge vil være enige med meg, at dette er en forferdelig vanskelig sak. For mitt vedkommende har jeg hatt det veldig vanskelig, enda jeg har hatt anledning til å drøfte det i mange omganger og lese mye om det. Så jeg forstår at mange norske velgere vil få vanskeligheter når de skal ta en avgjørelse her. Men det som gjør at jeg nå, for mitt vedkommende, vil si meg glad for at det er på det rene at det blir en folkeavstemning, det er at når norske myndigheter skal ta en avgjørelse i denne saken, så er det en sak så viktig at vi må sørge for at det norske folk forstår hva det dreier seg om, og vi skal vite hvor det står. Var det full semje i stortingsgruppa om at spørsmålet skulle gå til folkeavrøsning, eller var det ulike meninger om spørsmålet? Nei, en kan vel si det slik at det var noen nyanser i vurderingen, men det var enighet når vedtaket ble gjort, enstemmighet om det der. Var det visse konkrete ting som spiller i stor rolle, for eksempel dette med 1. mai og en viss kløving innenfor arbeiderrørsla? Ja, det kom i den sammenhengen ikke inn som noe avgjørende motiv. Arbeiderpartiets landsstyre har jo i et tidligere møte gitt uttrykk for, i virkeligheten i prinsippet, tilslutning til tanken om en folkeavstemning her. Og Arbeiderpartiets sentralstyre hadde også i et møte forut for gruppemøte drøftet saken, og der var det også stemning for en løsning slik gruppa fant fram til. I nyårstalen oppmoder de folk til saklig diskusjon om dette spørsmålet. Synes de at de i så måte har blitt litt vondbåten? Ja, det må jeg nok si. At jeg er adskillig skuffet over den form denne debatten har tatt. En får godta at det i en slik sak er ulike meninger som gjøres gjeldende. Enhver har rett å mene hva en vil, og en har lov til å hevde sine synsmåter. Og en får også godta at en slåss så godt en kan for å få tilslutning til synsmåtene sine. Men for eksempel sånne ting som da at det her dreier seg om at en skal selge landet og den slags ting, da stopper opp for en, synes jeg. Det har ikke noe med saklige argumenter å gjøre. Og en har dessverre forferdelig mange lignende eksempler på en usakelighet som bringes inn, og jeg kan ikke skjønne at noen vil være tjent med at det skal fortsette. Synes de at de som går inn for fellesmarknaden har vært for lite aktive i aggresjonen i forhold til de andre gruppene som går mot? Ja, det har de vært. Og det har naturligvis sin forklaring på et vis. Jeg kan si delvis for, ja, her kommer kanskje ikke regjeringen inn i bildet på vanlig måte, men om jeg kan få si om Arbeiderpartiets stilling, at Arbeiderpartiet mente før valget at det ikke hadde rimelige muligheter for da å ta et avgjort standpunkt i saken. Og det gikk en tid også etter valget, før Arbeiderpartiet for sitt vedkommende nådde fram til et standpunkt. Og da var det jo ikke mulig før en hadde nådd fram til et begrunnet standpunkt å engasjere seg noe i den alminnelige debatt. For øvrig har en i det hele tatt vært relativt tilbakeholdende. Det gjelder for Arbeiderpartiet, og det gjelder vel sannsynligvis også for de andre partiene som står i samme stilling som Arbeiderpartiet i denne saken. Og nå kommer regjeringen som sådan til å engasjere seg hardt i striden om dette spørsmålet? Ja, hvis det blir en folkeavstemning, så går jeg ut fra at det er vel så at her går skillelinjene annerledes enn de vanligvis gjør i politiske oppgjør, og hvordan det kommer til å arte seg med partienes engasjement, det tør ikke jeg i øyeblikket ha noen formening om. Og regjeringen som regjering vil naturligvis heller ikke engasjere seg direkte i en folkeavstemningskampanje. Dens enkelte medlemmer
vil selvfølgelig som medlemmer av et politisk parti komme til å engasjere seg i den debatten. Men regjeringen må naturligvis ta hensyn til at den også i denne saken er en regjering for folket som helhet. Hvor bundet mener de personlig at Stortinget bør kjenne seg av resultatet av eventuell folkeavstemning? Ja, jeg vil si det slik at den med en, et klart flertall i den ene eller den andre retning, så ville jeg for mitt vedkommende som stortingsrepresentant kjenne meg bundet av et resultat som et flertall av folket hadde sluttet opp om.